Misjonens lokale nyheter. Vi starter denne ukens lokale nyheter i en lokalavis. Jeg litt usikker på hvilken det men den under overskriften alt mulig. Det handler om etableringer da. Ofte så det sånn, hvilke bransjer det som nå etablerer seg på dette lille stedet. Mm-hmm. Denne, dette, og jeg synes alt mulig en beskrivende overskrift. Mm-hmm. Manuela og Ursula Marianne Lammereiner har etablert Fleksibel Nordic AS i Kongsvik. Hun skal drive med renovasjon, reparasjon, utleie, kjøp, salg av biler, verktøy, transport, eldreomsorg, hagearbeid og dyrehold. Årsregnskap skal ikke revideres. En herlig mix det. Det må jeg si. Det eneste som stod at den ikke stilte opp i profesjonelt skøyteløp, men det kan hun sikkert også være villig til. Det kommer betalingen. Ja, og makramé. Makramé. Trønderavisa melder om en sak som kan minne litt om en opplevd historie av en kompis av meg. Fikk melding om mistenkelig person som løp med brekkjern i Levanger. Viste seg å være noe helt annet. Den dramatisk. Politiet rykket tirsdag formiddag ut til den gamle byskolen i Levanger etter melding om mistenkelig oppførsel på en person. Nei, vedkommende skal ha stoppet på plena ved den gamle skolen og forlatt stedet til fots. Meldingen til politiet skal ha gått ut på at personen løp fra stedet med noe som lignet på et brekkjern. Politiet sjekket opp saken og fant raskt ut at dette ikke var tilfelle. Vi fant ut hvem som disponerte bilen. Vedkommende hadde travelt ettersom han hadde glemt en nøkkel hjemme. Han parkerte derfor i nærheten for å hente den og tok samtidig med seg et hold deg fast, skohorn som han skulle legge igjen hjemme, sier politiets innsatsleder Stig Viken. Og vi har jo snakket om denne historien med min venn som, ja, han tilkalte jo riktig nok også politiet som kom i helikopter med spesialstyrker for å fakke en fyr. Men da var det ikke snakk om et brekkjern, da var det snakk om en machete. Ja. Så at skohorn både ser ut som machete og brekkjern, der har vi lært noe nytt. Der har vi lært det andre vi også har lært at hvorfor i all verden skal folk drive og surre rundt med et jævla skohorn hele tiden, for det jo det minst sannsynlige at folk går rundt med på gata. Ja, det jeg tenker det. Går han med brekkeren, eller det skohorn? Nei, han skal jo ikke ha skohorn. Nei, det jo ingen som går med skohorn, vel? Jo, det er det. Vi skal til en rettelse som det må være lov å si på sin plass. Mm-hmm. Det en annonse for et sted. Stoa Fysikalske Senter, DNF, nakke, styrke pluss skulder. Øvelser utføres 3 ganger i kuken, forsiktig i starten. Obs, produksjonsfeil. Vi beklager på det sterkeste til dere som har fått treningsprogram med understreket tekst. Programmet skal selvsagt gjøres 3 ganger i uken, om dere var i tvil. Ja, det morsomt at de kaller det for produksjonsfeil, da det åpenbart en menneskelig svikt. Det vil jeg si. Rett å skylde på. Nei, dataen jobba alene, ser du. Det sto 3 ganger i kuken, da. Ja, jeg gjorde det, og bare, fy faen, hva vondt av oss. Skal jeg saksøke? Ja, avslutningsvis til Firda, som kan rapportere om noen som må øve mer. Kystverket øvde på mann over bord, fant aldri at dokka. Og det ikke en synkedokke det snakk om heller. Det har ikke gått helt etter planen i natt for kystverkets i øving. Ifølge politiets operasjonssentral leiter kystverket framleis etter en dokke der slengde over bord sent søndag kveld i Byfjorden. Ikke langt fra Sandviken og Skutviken nær Bergen sentrum. Må få lov å stikke inn her også at nå har de vel da måttet kalle dette for en drukningsdød. Hvor lang tid har du på deg til å redde vedkommende? Ikke ukesvis. Nei, ikke ukesvis. Meningen var å øve på mann over bord, men mannen, som var et dokke iført gule regnkle, ganske godt synlig også, nå borte vekk for kystverket. Nå ber politiet publikum om å være obs og melde fra om de ser noe til den gulkledde i sjøen, og det aktuelle området Hegrenese, Sandviken og Skuteveken i Byfjorden. De har på andre ord, de har ikke peiling på hvor den druknede befinner seg. Må øve mer. De må øve mer, og når de ikke holder med, de må montere GPS på alle som står i fare for å drukne. Det var de lokale nyheter.